kose deg i bursdagsselskap hos Trine i dag. Gaven ligger i baggen. Og så må du huske på at armbandet kan dette om du leker for viltert. Så du må sjekke at det er der ofte. Og... Ja da, mamma. Jeg skal huske på armbåndet. Og så må du huske på at du ikke får klatre i steinrøysa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, kjære Trine. Happy birthday to you. Som blir inn på gjemsel. Tigg er ikke sånn! Søren! Men, Nina, er bursdagen ferdig alt? Har du funnet noe? Får jeg se? Er det noe som er litt hemmelig? Lover du å ikke bli sint? Jeg blir da blitt sint vel. Hvorfor skal jeg bli sint da? Jeg har kanskje gjort noe som er litt halvveis forbudt. Du har vel ikke brutt deg inn hos noen vel? Nei. Hvor har du funnet den her? Jeg kanskje klatret litt. Nå, så det var det som var sånn halvveis forbudt. Ja, men det gikk bra, altså. Men vi skal vel si noe til mamma, eller hva? For en tid tilbake, så fant jeg noe som lignet veldig på den her. Kom, skal jeg vise deg. Hemmelig skrinet mitt, Nina. Alle hemmelighetene jeg hadde, de gjemte jeg oppi her. Ser du? Den er veldig lik den du har funnet. Lurer på hva det er for noe. Dette må vi ikke fortelle til noen. Jeg vet ikke hva disse tingene er for noe, men da jeg var liten gutt, og jeg fant ting jeg ikke visste hva var, så pleide jeg å dagdrømme at det var romvesenet som hadde glemt dem. Er det sant? Neida.
Nei, jeg tror ikke det noen romvesenene er noe som er voksen. Men du, verden, hvor mange fantasier jeg hadde om det når jeg var på din alder? Jeg fantaserte om at det landet romskip på jorda om natta, og at de dro igjen ved daggry. En gang så holdt jeg meg våken hele natta for å se om det skjedde. Ingenting skjedde selvfølgelig. Jeg var skuffet i flere dager, det kan jeg love deg. Nina, hvordan gikk det med gjemselsleken din forresten? Men morfar, det vet du jo. Han som skulle let, han let han. Og vi andre, vi gjemte oss. Og vi var flinke, for han fant ikke meg i alle fall. Er det noe dere ikke har fortalt meg, kanskje? Ikke noe. Og du skal være den voksne her. Hæ? Ikke en dag mer enn 13. Og du, har du forresten hørt om han svensken som gikk midt i veien? Han var så redd for det vilde blomsten. Har du hørt om svensken som var bedt på middag til nordmannen? Når han kom fram, hang det en lapp på døra der det stod «Haha, nå lurte jeg deg, jeg gikk igjen». Og da skrev svensken en lapp der det stod «Haha, nå lurte jeg deg, jeg har ikke vært her». Morfar, dingsene er bort. Dingsene? Ja, husker du ikke de metalldingsene vi visste ikke i går? Nei, nå skjønner ikke jeg helt hva du snakker om. Fant du noen ting i går? I bursdagsselskapet? Du har ikke sagt noe til meg om det i hvert fall. Men morfar, du ærte meg. Jeg viste jo de tingene jeg fant i går. Og så gikk vi på loftet og du viste meg at du hadde en likedan ting. Nei, nå tuller du jo. Jeg aner ikke hvordan du har drømt sammen det her, men noen dings visste du meg ikke i går, og ikke var jeg på loftet, eller? Nei, det er sant. Jeg kom jo løpende og hadde gjort noe litt forbudt, og jeg funnet den tingen, og du viste meg at du hadde en likedan ting, og... Men snille deg, Nina, jeg mener ikke å gjøre deg sint, men... Jeg kan virkelig ikke huske at du har visst meg noen dings. Har du sett den tiden deg i dag? Ja, hun sprang ut i morges. Hun snakket om en dings som hun hadde vist meg, men jeg kan ikke huske noe dings.
Hun ble veldig irritert på meg på grunn av det. Det går da fort over det, vet du. Ja. Har du hatt en fin dag i dag, Nina? Mhm. Er du fortsatt sint på meg? Jeg tror Nina er litt trøtt i dag, så vil vel være litt i fred. Det blir nok en bedre dag i morgen, skal du se. Jeg mistet den forrige gang jeg var her. Hva er det for noe? Det er en kommunikasjonsenhet. Den kan jeg bruke til å snakke med foreldrene mine, uansett hvor jeg er. Skjer! Da du klarte å koble sammen igjen de to delene, fikk jeg beskjed på mottakeren jeg har på armen av, slik at jeg kunne finne ut hvor den var hen. Men morfar visste jo han igjen med tallingsen i går, og i dag husker han ingenting. Jeg beklager det. Det var virkelig ikke meningen. Men når jeg skulle til å hente kuben på nattbordet ditt, så møtte jeg på morfaren din, og da måtte jeg få han til å glemme at han hadde skjedd meg. Hvorfor kom du egentlig hit? Forrige gang var det for å ta prøver av stein og jord, men da ble jeg jaget av en stor hund. Og det var da jeg mistet kuben. Egentlig skulle jeg dra i går etter jeg hadde hentet kuben. Men så tenkte jeg at jeg like godt kunne ta med de steinprøvene jeg ikke fikk med forrige gang. Derfor er jeg ikke klar til å dra for noe. Kan du love å ikke fortelle noen om meg? Jeg liker ikke å få noen til å glemme, men jeg må for å beskytte meg og mine. Det kan jeg love, helt sikkert. Og forresten er det ingen som ville ha trodd meg uansett. For alle sier at jeg har alt for mye fantasi og finner på så mye. Skjer, du skal få en ting med meg. Det er kanskje ikke så stort, og det gjør kanskje ikke så mye. Men når du kommer i nærheten av vann, så syng det. Kom, så skal du få høre. Så fint det. Takk. Om jeg kommer tilbake, kanskje jeg kakker på soveromsvinduet ditt. Snakker du til meg igjen? Selvsagt. Er du sint på meg lenger nå?
Du hadde nok rett. Det var nok bare en drøm alt sammen.